Ja, Håkon Kalbakk i mobilskole. Du vil gjerne dele noen erfaringer med PEP. Ja, som gründer og daglig leder i Mobilskole AS har jeg vanvittig med å gjøre. Jeg jobber 24-7 og får sted mellom 50 og 150 e-poster hver eneste dag. Jojo og Johan i IBT Norge har hjulpet meg til å effektivisere måten jeg jobber på, og nå har jeg hver eneste dag er jeg nede på null i innboksen for e-posten min. Og det gjør at jeg kan senke skuldrene og konsentrere meg om det som er viktig, og det er jo å drive salg.